Hei, dette her en video med 10 tips til hvordan du kan gjennomføre en god litteraturanalyse muntlig. Jeg kommer til å snakke mye om refleksjon i denne her videoen her, og det her er jo det vi norsklærere er på jakt etter. Vi vil gjerne at du skal beskrive det du forstår med dine egne ord, og da kan du ikke bare gjengi ting du har lest. Da kan du for eksempel se at et ord har flere betydninger, eller for eksempel oppdage mønstre, eller kanskje sammenligne med andre tekster og se likheter og ulikheter. Men mer om det senere. Her er første tips. Allerede i innledningen så skapes det et første inntrykk. Det lønner seg derfor å finne noen gode setninger som du kan starte med. Og et lurt sted å begynne, det er å tenke, hva er det som engasjerer deg ved denne her teksten? For norsklærere, de elsker engasjement. Og da kan du for eksempel si noe sånn som, denne teksten her, den handler om mobbing, og det er jo veldig aktuelt. Og det på tross av at den teksten er skrevet for over 100 år siden. Slå gjerne an en munter tone før du starter for alvor. Har du bakgrunnsinformasjon eller fun fact, så passer det å trekke frem det nå. Da blir det god stemning, og vi blir klare for å gå mer detaljert inn i teksten. Enkelte elever går rett på tolkningen uten å si hvilken tekst det er snakk om. Men det må nesten være på plass før du setter i gang. Du må ha med deg titlen på teksten, forfatterens navn, årstall for når teksten ble skrevet, og dersom dette er dikt eller novelle som hører til et større verk, så må du ha med deg det også. Før du går videre, så bør du starte med et kort handlingsreferat. Enkelte elever glemmer dette, og noen tenker nok at norsklæreren kan disse tekstene så godt at det ikke er nødvendig. Men et kort resumé viser at du har en god oversikt over handlingen, og du vet hva som foregår. Og så kan det godt være at norsklæreren har hatt en annen elev rett foran deg med en helt annen tekst, så da er det alltid fint med en liten oppsummering. Handlingsreferatene skal være korte. Det er ikke lurt å hente lange beskrivelser fra internett. Det er ganske god refleksjon å beskrive handlingen kort og presis. Sånne sammendrag finnes ikke så mange andre steder, så da viser du at du faktisk bruker dine egne ord. Du bør vise at du vet hvilken type tekst dette her er. For dikt, noveller, romanutdrag og fortellinger, de har helt spesielle kjennetegn, og det må du vise at du er bevisst på. Du trenger likevel ikke snakke så veldig lenge, kun hvis sjangeren er brukt for å få fram et spesielt poeng. Men ellers så kan du snakke ganske kort om det. For det som er mer interessant er å komme inn mellom linjene på teksten din, og det skal vi gjøre i neste tips. Når det kommer til analysen, så synes jeg det er greit å starte med virkemidler. Dersom du har en klassisk tekst, så er det veldig mye hjelp å få på nett. Der finnes det mer eller mindre helt ferdige analyser. Men du skjønner helt sikkert at jeg ønsker at du skal skape deg dine selvstendige tanker. Du skal komme godt på innsiden av teksten og se at enkelte ord eller setninger eller mønstre skaper helt unike effekter. Og det er akkurat de tankene vi er på jakt etter, for det er refleksjon. Lurer du på hvilke virkemidler som finnes? Jeg har laget 4 videoer om det. Se de, for der har jeg samlet det aller meste. Og link, det finner du under her.
Det stor forskjell i hva elever sier under dette punktet her. Noen påstår at de ikke finner noen virkemidler i det hele tatt, men da skal du vite det at i de tekstene som en norsklærer gir deg, så er det alltid mye å grave i, så du kan alltid finne mer. Men så har du motsatt ende, hvor du snakker veldig mye og skal ta nesten alle virkemidlene som finnes. Det trengs heller ikke, for det er en refleksjon å gjøre et utvalg og skille mellom hva som er viktig og mindre viktig, og dermed kun trekke fram de virkemidlene som er mest spennende og mest aktuelle. Etter du har sett på de ulike virkemidlene, så har du kommet dypere inn i teksten, og du ser at de ulike effektene fremhever og peker i en bestemt retning, nemlig tema. Det er altså da ikke den ytre handlingen, men noe som er interessant, noe du kan kjenne og føle på, men kanskje også er litt vanskelig å sette ord på. Det kan være personlig utvikling, drømmer, nederlag, sosial urettferdighet eller kanskje sorg. Andre temaer kan være kjærlighet og kjønnsroller, fantasi og virkelighet, løgn og sannhet, barndom og oppvekst, verdier, respekt eller identitet. Det er her du virkelig kan vise refleksjon. Nå kan du se mønstre og sammenhenge, og du kan til og med oppdage at andre tekster handler om det samme. Og da kan du se likheter og ulikheter. Jeg mener at dette er det viktigste punktet i hele litteraturanalysen din. Så bruk tid på det, og finn dine egne ord til å beskrive dine observasjoner. Når du tolker en tekst, så står du ganske fritt, men du kan ikke finne på hva som helst, for forfatteren har lagt sine tanker inn i denne teksten. Han eller hun har noe på hjertet som de gjerne vil få frem, og det må du få tak i. Derfor er det viktig å vite litt om vedkommende som har skrevet teksten. Men pass på at ikke du tar et langt utdrag fra internett når du skal beskrive forfatterens liv. Gjør heller et lite utvalg. Finn noe ved deres tanker eller personlighet som er interessant, og husk at det skal belyse den teksten som du analyserer. Dersom du har en tekst som ikke er skrevet for så altfor lenge siden, så kan du hoppe over dette punktet her. Men dersom du har en klassisk tekst, så må du si litt om den litteraturhistoriske perioden som din tekst hører til i. For det er jo sånn at de forfatterne som levde samtidig var ofte opptatt av det samme. De skrev ganske likt og påvirket hverandre. Det er derfor forfatteren fra romantikken skrev om følelser og lidenskap, og nasjonalromantikerne de skrev vakkert om naturen og landet sitt. Forfatterne fra realismen de skrev realistisk og ønsket å ta opp problemer til debatt, og naturalismen de skrev om vanskelige menneskeskjebner og samfunnets skyggesider. Det er her du kan vise at det du finner på et mikronivå kan brukes til å forstå makronivået, altså den tiden teksten ble skrevet inn i. Forfatterne ønsket å belyse sider ved sin egen samtid, og ofte så er jo disse temaene like aktuelle i dag. I en muntlig fremføring så passer det fint å ha en presentasjon, for da får vi noe å se på. Personlig så liker jeg det best når det er masse bilder og ikke så mye tekst, for det har en tendens til å skje litt mye i bakgrunnen, og det tar vekk fokuset. Så derfor så mener jeg at det kan være lurt å lage en visuell presentasjon. Og så kan du jo også snu deg innimellom og peke litt grann.
Det som fungerer veldig godt i en presentasjon å ha sitater, og de må du ha mange av. Det fine med at det står ved siden av deg at du kan lese det. Og da kan alle som der se teksten, og ting blir ofte mye tydeligere. Og dette en god anledning for læreren å kunne stille flere spørsmål. Og det det siste jeg skal si noe om, men først litt om kilder. La siste side i presentasjonen din være en kildeliste, og gjør den klar før alt annet. For når du da finner en kilde, så kan du altså da lime den inn etter hvert. En lærer har ofte lyst til å stille deg spørsmål etterpå, og det kan du godt ha planlagt. For eksempel så kan du vise et sitat og fortelle en ting, og så kan du føye til «Spør meg gjerne mer om dette etterpå». Da skal jeg love deg at læreren noterer, og du forberedt til spørsmålsrunden etterpå. Det var de 10 tipsene jeg hadde tenkt til å fortelle deg om hvordan du skal gjennomføre en god litteraturanalyse muntlig. Da gjenstår det bare å ønske deg lykke til, og husk å se videoene om virkemidler.